Weber, we care. For å lage disse to bollene i betong trenger du tre plastboller i forskjellige størrelser, en murebøtte, matolje, kost, sleiv og litt sand. For at betongen ikke skal feste seg i underlaget, er det viktig å smøre godt inn med matolje. Start med å smøre den største bollen innvendig med matolje. Den mellomstore bollen smøres både innvendig og på utsiden. Den minste bollen smøres kun på utsiden. Legg i ferdigblandet Weber hobbybetong i den største bollen. Blandingsforhold står på pakningen. Fyll bollen litt under halvfull og bearbeid hobbybetongen godt for å få ut luft. Plasser den mellomstore bollen oppe i hobbybetongen. Press ned og fyll denne bollen med hobbybetong på samme måten. Husk også her å bearbeide betongen. Ta den minste bollen og press ned i betongen. Hold det hele på plass og fyll bollen med sand for å sikre at bollene og betongen holder seg stabilt. La betongen herde i minst tre dager, gjerne lenger. Etter at betongen har herdet, er det tid for å ta bollene fra hverandre. For å beskytte eller for å få en finere finish på produktet, benyttes en egnet hardvoks eller annen impregnering. Søk inspirasjon på internett for flere varianter og prosjekter. Weber, we care.